Det er den strete på gulvet. Hva er det? Jeg har sett det i alle gode ord, alle ganger. Etter hverandre, det går også! Jeg lover det. Etter hverandre, det går også! Oi, oi, oi. Hva er det der fra deg, etter hverandre? Er det da? Hei! Det står jeg nettopp på. Jeg er sjukt da! Ole Gunnar? Ole Gunnar, har du stått fake? Ole Gunnar, du kommer ikke mye tilbake her, nei, eller så? Ah, men, Dennis. Ah! Hahaha!